Da skal vi fortsette i bursdagsselskapet til TV Norge her, og nå søker vi kontakt med noen på den andre siden. Jeg får inn at det er en kvinneskikkelse. Nå skal vi se om det kommer inn noen navn her. Det er noe på L, lille havfrue, nei, lille måltrost, nei, lille. Her, nå ser jeg det helt klart for meg her, fra åndenes makt, lille Bendis! Fantastisk. Utrolig hyggelig at du kunne komme hit. Lilly Bendis, ta litt grann vin. Ja. Ja? Vær så god. Se her. Fantastisk. Skål. Skål. Var den god? Ja. Likte åndene den? Nei, jeg tror ikke det. Nei, men... Nei. Men har åndene smakt? For du er et sånt... Du er et medium, ikke sant? Og kan kommunisere med åndeverden og... Ja. Fortell litt om din bakgrunn. Hvordan blir man sånn medium? Må man ha noe utdanning innen media? Nei, egentlig ikke. Det er noe som er medfødt, egentlig. Ja. Men jeg fikk jo først full åpning når jeg var 42 år. Ja, takk. Det kan vi ta litt grann senere. Vi har jo sett deg i det der programmet Åndenes makt, og der drar du liksom til hus hvor noen påstår at det er spøkelser, og så kommer du inn. Hva skjer da? Nei, da må jeg jo koble meg på, og så begynner jeg å føle og kjenne på energiene. Så du driver med sånn energimerking? Nei. For dette huset her er faktisk energimerket. Ja, men det er ikke sånn energi, det er en annen energi. En kosmisk energi. Det er en kosmisk energi. Nei, det er sentralfyr. Nei. Ok. Men Lilly, du har så masse evner. Kan du ikke fortelle litt om alle disse evnene du har? Jeg går jo i transe da, vet du. Det er jo en evne som er veldig spesiell. Altså, du tar på deg herreklær? Nei! Er det en medfødt evne? Nei. Den evnen, ja. Nei, transe, det er sånn at du går inn i en sånn annen verden, en annen bevissthet, og da kan jeg se ting om deg. Om meg, ja, og du kan snakke med de døde ja, også? Ja. Jeg hadde håpet at kanskje jeg kunne få noen ord med noen gamle slektinger av meg, men hvis du må kaste kjolen, så vil jeg ikke at du skal gjøre det for min skyld. Du snakker om at du har noen guider. Har du snakket om at det er noen guider? Hva er det? Ja. Nei, det er de som du ikke kan se med dine fysiske øyne, og det er... Den ene guiden min er meg selv 5000 år frem i tid. Ja vel? Det er ute i en helt annen galakse. Så du har kontakt med deg selv 5000 år i tid i en annen galakse? Ja. ja det. Nå begynner jeg å lure på om jeg er klarsynt selv. Akkurat sånn sitter jeg altså og snakker etter en kartong rødvin. Skål. Ja, dette er jo helt utrolig. Men hvordan fikk du denne evnen egentlig til å kommunisere med de på den andre siden? Nei, jeg fikk en akupunkturnål. Det var en akupunktør som behandlet meg og som så at jeg hadde en sånn evne, men den var blokkert i meg, og dermed så hadde han en nål som han stakk inn et spesielt sted. Du store. Det må ha vært litt av en nål. Skumle saker.
og det kan få så dramatiske konsekvenser å stikke seg på en nål. Bare slurve litt med broderingen, og vips har du havnet i en annen galakse. Lili, jeg kunne sitte og prate med deg her hele kveld, men vi må videre. Det kommer flere gjester. Men hva med deg og opppussing, Lili? Får du noen gang ånden over deg? Nei. Trenger du en snekker? Ja, ja, faktisk. Jeg tror det, du skjønner, hun virker ikke helt i vater. Ja. Du, vi fortsetter å feire at i dag 25 år siden hele TV Norge fikk åpning i kanalen.